tenkte jeg skulle dele litt av det jeg har sydd før. Her er to kjoler fra Minikrea. Tights fra Patterns for Pirates, som er gratis mønster, og det er utrolig deilig det mønstret, og fint. Her er en cardigan fra Milchmønster. Og en bomberjakke fra Simplicity. Jeg har mye å sy tingene mine i denne fra IKEA. På toppen er det rot. Diverse. Trykknapper. Tråder. Faktisk relativt ryddig. Prosjekter jeg holder på med. Glidlæser. Så har jeg også litt innerst i skabet. Kantbånd. Og så den her, som er litt sånn diverse på toppen. Og så har jeg mye spånd. Ja. Litt forskjellig. Oppi her. Jeg tenkte jeg skulle vise litt av prosjektene jeg holdt på med på skolen i design. Det første prosjektet skulle vi egentlig bare jobbe med research og moodboard og colorboard. Og så det andre prosjektet var arkitektur og natur, og da brukte jeg bier som inspirasjon. I dette prosjektet så lagde vi også en print, hvor vi var og printet på fabrikk i Oslo. Dette også kommer det prosjektet. Dette prosjektet kommer det mønstret som jeg skal lansere i dag fra. Her er den printen som jeg laget, og printet på mye forskjellige stoffer. For å se litt forskjellige uttrykk, og ja, hvordan de ble senest ut.
Det var det ferdige printet. Så jobber vi også med tekstilmanipulasjon. Som var utrolig spennende, som jeg egentlig anbefaler alle å teste ut litt på. Og her er litt tegninger. Vi har også hatt digitale verktøy, hvor vi har lært hvordan vi har tegner i Illustrator. Det kunne jo en del fra før, så da har jeg tatt det litt ekstra med at jeg har laget litt forskjellig på siden, og så faglagt de på bunnen. Dette synes jo jeg er utrolig gøy å gjøre. Så har vi skjorter med knapp. Detaljer. Skjørt. Kåpe. En bukse. Og en strikket genser med, jeg vet ikke om du kan se det så godt, men det er i hvert fall strikket mønster. På høsten så hadde vi også motehistorie, som var veldig, veldig spennende. Og da brukte vi denne boka her. Så jeg bare tenkte jeg skulle vise, for den er utrolig interessant, skal jeg se. Her står det masse informasjon og bilder, og det er ikke kun mote, det er en del andre ting også. For de som interesserer seg i historie, og da retter mot mote. Her så det for eksempel alt det forskjellige som ble brukt fra til menn. Fra 16th century til 19th century. Den er kanskje litt avansert i språk. Den viser også litt om hvordan den tidsepoken blir brukt til inspirasjon i nå dagen. Så er det også veldig mye fine bilder og illustrasjoner. Nå skal jeg ha lunsjpause og få ladet telefonen min, for nå begynner jeg å få lite strøm. Det å skulle snappe, det tar utrolig mye strøm fra telefonen, så her må det passe på å lade jevnlig. Jeg tenkte også jeg skulle vise frem denne boka her, som er den engelsk bok da. Men her står det masse om forskjellige stoffer, som er veldig interessant. Står litt om hva de er, hvordan man skal gjøre det, hvilken behandling i forhold til vasking og sånn. Det er veldig greit hvis man skal kjøpe stoffer i utlandet. Da kan man lese hva de forskjellige stoffene er. Det er litt vanskelig å gjøre dette med en hånd. Denne boka lever litt sitt eget liv. Men ja. Den er kjøpt på Adlibris. Jeg tenkte jeg skulle dele litt nærmere de mønstrene jeg har laget fra før. Så det er 4 forskjellige veskemønster. Den første jeg lagde, det var denne. Den heter Butterfly. Dette er også for øyeblikket den eneste hvor jeg har norske instruksjoner, og det er noe jeg har tenkt å legge til på de andre også. Da ja, veldig grei veske, kommer med glidelåslomme og en åpen lomme. Også sånn, ja, litt sånne vinger foran, som er hvorfor den heter Butterfly. Den har jeg lagd, ja, minst 3 stykker.
Dette er Ladybug-veska, og det er jo egentlig en liten versjon av Butterflyen. Den har en liten glidelåslomme. Så er den sånn at den akkurat får plass til en vanlig iPhone. Så den er veldig fin å ha hvis man skal i selskap eller noe sånt. Og denne har jeg også lagd en rosa versjon av, med trykknapp og stor glidelås uten lomme inni, til min kusines datter, som var 1 år når hun fikk den. Hun var superfornøyd med egen veske. Her er kameleonveska, som kommer i 3 forskjellige størrelser. Det er den minste. Det er veldig fin størrelse. Det med disse er at de også kan vendes og brukes andre veien. Dette er størrelse nummer medium, med en mindre hank. Mediumstørrelse med en veldig lang hank. Og så den største størrelsen. Her har jeg den sorte veska, som jeg har vendt den andre veien. Den siste, det er den cheetah-baggen, hvor du har en glidelåslomme på den ene utsiden, og en åpen lomme på den andre. Åpne lommer langs hele den ene siden, og en glidelåslomme i den andre. Så det er veldig greit hvis du skal på weekendtur, eller trenger til treningstøy. Nå har jeg endelig fått lansert mønsteret mitt, og det er kjempespennende og utrolig gøy. Så da tenkte jeg at jeg skulle dele det med dere først. Her er mønstret. Det er en oversized raglan genser, som kommer i 2 forskjellige lengder, både genserlengde og tunika. Og så kommer det med en lomme, hvis man også vil ha det. Så her under kan det se litt forskjellige bilder fra testerne mine. Så legger jeg til linken under her. Og så husk at det er 15% rabatt hvis du bruker koden visygale i 1 ord uten stokstav og et 1-tall på slutten. Så den jeg har på meg da, det er det nye mønsteret. Dette er tunikalengden med lommer. Og så tenkte jeg skulle vise noen av de andre her sitt. Dette er den ene genseren som er lagd. Den er uten lommer. Og har brukt stoff fra Merete Settlie. Alle disse som har sydd er sydd i Isoli. Denne har jeg sydd med lommer, og det er stoff fra Stoff og Stil. Denne er også med lommer og stoff fra Stoff og Stil. Og
Og så har jeg denne uten lommer med stoff fra Stoff og Stil. Jeg tenkte at jeg skulle sy en genser eller tunika, har ikke helt bestemt meg. Av disse to stoffene så skal jeg ha ett til kroppen og ett til armene. Og så hadde det ikke noe rib som passet, så jeg kjøpte denne. Men jeg er litt usikker på om jeg skal bruke den, eller om jeg skal bare bruke en av disse. Dette stoffet fant jeg i restekurven på Stoff og Stil, men det er ikke nok til både armer og kroppen, så da skal jeg bruke den til kroppen, og så skal jeg bruke den andre til armer. Jeg har allerede klippet ut mønstret mitt, og jeg tenkte jeg skulle vise hva slags papir jeg bruker. Jeg bruker denne store rullen her, som jeg kjøpt på Staples. Jeg har brukt plastikk før, men jeg synes det tar så utrolig stor plass når det skal lagres, for det blir liksom ikke helt flatt. Mens disse blir jo helt flate. Så her er en del av det papiret. Så, som du ser, så kan du se veldig godt gjennom det, så det er veldig lett å tegne av. Dette er, jeg mener det er 60 grams papir. Når jeg klipper ut, så bruker jeg kuttemøtter, skjærekniv, linjal, og så har jeg laget disse risposene. Det sklir egentlig ikke så veldig mye dette papiret her, men jeg liker å bare ha det litt sånn for sikkerhets skyld. Da har jeg bestemt meg for at jeg skal lage genser, og den skal også ha med lomme. Så jeg tenkte jeg skulle vise litt nærmere på den. Når jeg klipper ferdig hver mønsterdel, så bretter jeg den sammen og puster den oppi. Ja. Oppi permen. Og så bretter jeg sammen mønsterdelen og legger til side. Og da vet jeg at jeg ikke klipper samme mønsterdel to ganger. Nå har jeg klippet ut genseren. Og så skal jeg snart begynne å sy, og det første jeg skal gjøre er lomma. Så da er det jo dette lille problemet med at jeg er utrolig ubesluttsom av meg selv. Så nå står jeg her og lurer på hvordan genseren skal se ut til slutt. Prøver å planlegge litt. Om jeg skal ha et mørkt bånd, eller et lyst bånd. Skal jeg ha mørkt eller lyst her oppe. Det er liksom ikke så lett å bestemme seg. Så vi får ha en liten pause, for jeg må lade telefonen igjen. Så kommer jeg tilbake igjen med syng om litt. Og da skal jeg begynne å sy sammen denne genseren. Jeg tenkte jeg skulle vise hvordan man sjekker ut med kupongkoden. Så da går du på Add to Basket, View Basket, og her Coupon Code, VSYGALE1, Apply Coupon. Coupon applied successfully, og da står det her nede, så da kan du bare proceed to checkout. Jeg tenkte at jeg skal vise frem symaskinene mine. Begge to er kjøpt på Merethes Atelier i Grimstad. Dette er en huskverna opal 690Q, som jeg for øyeblikket har satt opp til tvillingnål. Masse pyntesommer. Og en veldig grei maskin å ha. Hvis det fikser lys,
begynte å si på feil maskin. Sånn, når jeg fikser lyset, så syr han opp og ned samtidig, så da fester han sammen. Trykker på fiks igjen, og så fester han seg. Og klipp. Så da klipper han tråden av seg selv. Det blir en liten sånn på baksiden, som man må klippe selv, men det går greit. Jeg har også en Brother 4234D overlock-maskin, som jeg er veldig fornøyd med. Syr guttatråden der, sånn. Syr veldig fint den. Så den er jeg kjempefornøyd med, og jeg synes den er veldig lett å tre også. Så er det jo greit at alt kan samle seg oppi der. Nå skal jeg begynne å sy lomma, så da har jeg klippet til det som da blir ribben. Jeg har jo ikke ribb, jeg har jo isoli. Så da har jeg klippet den en god del lengre, ca. 2,5 cm. Så jeg håper at det blir nok, for den har ikke like mye i seg som vanlig ribb. Ok, jeg skal vise dette så godt jeg kan, men det er ikke så lett å gjøre det med en hånd. Men da har jeg i alle fall satt en klype i hver side av ribben, og så bretter jeg den i to. Og setter en klype på midten. Så gjør du det samme i lomma, at du tar en i hver side. Og så en klippe på midten, for da får du lik avstand. Og så skal du liksom feste disse i hverandre. Sånn, og så tar vi andre siden. Det blir veldig klønete, men det får gå. Der skjønner jeg forhåpentligvis. Ja, hva jeg mener. Og så den i midten. Den på baksiden også. Sånn! Sånn, da har jeg gjort det samme på begge sider, og nå skal jeg sy de sammen. Jeg er klar til å sy med overlockmaskinen. Mønstret kommer med 1 cm sømrom, men siden jeg bruker overlocken så har jeg bare lagd mønstret litt kortere, sånn at jeg kan sy kant i kant. Så er det viktig å dra ribben, sånn at den blir strekt. Den ene siden er sydd på. Så gjør jeg samme på andre siden. Ferdig på begge sider, og nå skal jeg sy en stikning med tvillingnål her. Og jeg skal sy fast sømrommet til lomma. Jeg syr med kontrastfarge, eller en som er veldig lik den fargen der. Så jeg må være supernøye når jeg syr. For å passe på at den ikke blir skjev.
Nå skal jeg ta oss og feste lomma. Så det har lagt den opp på forsiden, og så har jeg målt for å passe på at det er like avstand på hver side. Bonden sys fast i ribben, så den lar jeg bare åpen. Men hvis du syr tunikaen, så må du lukke den på samme måte som jeg gjør med de siden her. Så da tar du egentlig bare og bretter den ned. Og så ja, dette var ikke så lett med ei hånd, men så holder du den fast. Og det gjør du videre bortover her og på siden. Sånn, nå har jeg fått sydd på lomma. Den ble litt sånn, ikke helt rett på, men jeg synes mønstermatchen var god nok. Nå skal jeg sy det sammen, men i stedet for det som mange gjør, er at man syr armene til kroppen, og så tar altså hele siden til slutt, så skal jeg sy det på en litt annen måte, som gir et litt penere resultat, etter min mening. Og så tenker jeg at det kanskje er gøy også for dere, at dere ser at det finnes andre måter å sy på. Så det første vi skal gjøre da, er å sy den sømmen under farmen. Jeg har fått med kameradame, som skal hjelpe litt å filme, så det blir litt lettere å se. Men, ja. Så da dyper jeg bare sammen den. Og her er jo armhullet. Så gjør jeg det samme på den andre armen. Så syr vi sammen forstykket og bakstykket i sidesømmen. Nå har jeg byttet til enkel nål med symaskinen, og det jeg gjør for denne, siden den er såpass oversized, at den egentlig ikke blir strekt noe særlig, så syr jeg med en rett søm med 1 cm sømrom. Og så syr jeg over med overlock. Du må ikke sy over. Du trenger ikke å sy med overlock, men jeg bare synes at det blir en litt finere resultat. Det gir et litt finere finish. Så gjør du det samme på foran og bak. Nå har vi sydd sidesømmen på armene og sydd sammen foran og bak. Og nå skal vi feste de sammen. Så det vi gjør først er å vrenge armen riktig side ut. Og så legger vi den inni kroppen. Passer på at sømmen matcher. Fester de. Hørene, det er litt vanskelig å se nå. Skal bare få festet de, og så skal jeg få riste den ut litt.
Sånn blir det seende ut da. Så da ligger den inni kroppen. Og så syr du rundt hele opp hit. Så det du gjør når du kommer til underarmssømmen, er at du syr helt inn i den forrige sømmen du lagde. Og så snur du det du holder på å sy, så du får en litt sånn mer spissere kant. Da har jeg sydd ermene fast, så da er det egentlig bare å vrenge den riktig sydd ut. Og da har vi en genser. Så mangler det bare å feste på ribben. Og det som skjer når man gjør denne metoden, er at man får en veldig fin kant her, i stedet for at den blir mer rundere, hvis du tar siden i ett. Og her er den jo helt perfekt. Det var noen som hadde et spørsmål angående begge lengdene, om det kommer i samme mønster. Ja, det gjør det. Det kommer også som samme mønsterdel. Her er streken til genseren, og her er den til tunikaen. Så det jeg gjør er at jeg tegner hele greia, og så setter jeg en strek der hvor den går. Så når jeg skal lage genseren, så bretter jeg den bare opp, så den blir skjult bak der, så da har jeg to mønstre, så sparer jeg tid på å klippe ut hele mønstret på likt, men bare med den ekstra lengden. Nå skal jeg lage den ribben i halsen, så bare klipper jeg den. Igjen, siden jeg ikke bruker ribb, jeg bruker isoli, som er mye mindre stretchy, så har jeg laget den lengre. Eller denne gangen jeg laget den 10 cm lengre. Så jeg håper det holder. Så det vi skal gjøre nå, er å legge rett mot rett, og så sy over den kanten med en overlock, eller en stretchsøm. Og så skal vi brette den rundt her. Det jeg skal gjøre nå, er å brette den i to, og så skal jeg brette den inn i 8 like store deler. Så da tar jeg først kanten, og så finner jeg motsatt side, og så finner jeg midten, og så midten av de igjen. Sånn, der har jeg gjort det, som sagt. Det er litt lettere å se nå, men først så deler jeg den i to. Og så tar jeg de to mot hverandre. Og finner midten. Og så samme på siden. Nå skal jeg gjøre det samme på halsen. Så da tar jeg og måler opp, sånn at skuldersømmene blir like. For da finner jeg midt foran og midt bak. Dette blir bare sånn cirka, så jeg skal gå og gjøre det mer ordentlig etterpå, men det er bare litt vanskelig å gjøre det med en hånd. Og så måler jeg opp de og finner midten der. Cirka. Og så setter jeg disse sammen. Og finner midten der. Sånn, nå har jeg delt den også, så da skal jeg feste ribben på her. Og her kan du velge litt hvor du vil ha sømmen, om du vil ha en side, men jeg setter den bare midt bak. Og så er det bare å feste disse sammen. Sånn, nå skal jeg ta og sy den over med overlocken. Jeg fikk et spørsmål angående den cheetah bag, den weekend baggen, om hva slags stabilisering jeg bruker. Bruker denne vatten her,
Jeg husker ikke helt hva den heter, men den er kjøpt på Meretes Atelier, og så bruker jeg 2 lag av den. Det synes jeg funker veldig bra. Nå som jeg holder på å overlocke i kanten, så vil jeg bare vise hva jeg gjør med disse. Og jeg synes egentlig det finest når de peker mot skuldra. Så denne som er på bakstykket peker innover mot den mørke. Mens denne peker jeg på en måte motsatt vei, men også inn mot den mørke. Og så gjør jeg det samme på de andre siden. Nå skal jeg sy en stikning rundt halsen, så den holder seg nede. Så da syr jeg jo fast sømrommet til kroppen. Da ble det gullglitter i ærmene og på bunnen. Så jeg har aldri brukt denne her før, så det kan bli litt spennende å se. Men det jeg skal gjøre er bare brette de 2, og så sy en søm. Jeg har jo egentlig ikke nok av den ribben til både ærmer og bunnen, så jeg har gjort de litt smalere. Men jeg så på en gammel episode av Project Runway forrige uke, og som Tim Gunn sier, make it work. Så det er det jeg gjorde. Deler den i 4. Deler ærmet i 4. Setter rett mot rett. Og så skal jeg overlocke over. Og så er jeg superspent og håper det blir bra. Et lite tips som det jeg gjør når jeg styr smalere ting, for eksempel disse ærmene. Så i stedet for å sy denne veien, så åpner jeg opp ærmene og så syr jeg på en måte på vrangsiden. Jeg synes at det er litt lettere å kontrollere det da, og jeg føler jeg får et penere resultat. Ferdig med genseren! Så ja, jeg er relativt fornøyd. Jeg er ikke helt fornøyd med den her, men jeg synes egentlig mest fordi den ble så veldig smal. Altså, jeg lirer en veldig brei ribb. Men, ja. Han er jo søt da. Så da kommer jeg ikke til å sy noe mer i kveld, men jeg kommer til å være pålogget til cirka 10:00, i tilfelle noen har noen spørsmål. Jeg tenkte jeg bare skulle si det at hvis du også har lyst til å sy genseren, men ikke får gjort det nå, så har jeg faktisk en video ute på nettsiden min også. Og den finner du hvis du går på blogg og videotutorial. Den er på engelsk da. Men nå har jeg på en måte gått gjennom på norsk. Så da burde jo det være greit. Så det er den. Og så kan du også gå til min YouTube. Og så ligger den der ute. Så må du jo gjerne følge meg hvis du vil det. Jeg vil bare si tusen takk for i dag. Det har vært utrolig hyggelig å snappe for dere. Jeg legger med litt linker til nettbutikken igjen, og litt Facebook-gruppe og Instagram og sånn. Og så i morgen så tar jeg litt bedre bilder av genseren. Så da legger jeg det ut på Vi Sygale. Det var det jeg hadde for dere i dag. Hvis du har noen mer spørsmål, så må du kontakte meg på Facebook, for det at nå logger jeg av.
Og så vil jeg bare si tusen takk for alle som har følt med på snappen i dag, og spurt spørsmål, og gitt fine kommentarer, og ikke minst vært innom nettsiden min og handlet mønster. Så tusen takk til dere. Så har jeg veldig lyst til å snappe den igjen snart, for dette har vært kjempekoselig. Og jeg anbefaler også andre til å ta snappen, hvis de vil det.